and welcome to today's English lesson. This week we are going to work with keywords and writing a summary. Today you are going to use iThoughts and make a mind map. I will explain. The topic is the science of nature and we are going to reflect. Make a mind map in iThoughts about the science of nature. Write keywords about the hedgehog, the fox, and the Scottish wildcat. Read one of the pages. Choose which page yourself in textbook, page 136 to 141. Record yourself on OneNote. I will show you a mind map in iThoughts, the way I made it. Men først så går jeg gjennom på norsk her nå. Målet, jeg kan forstå hovedinnholdet om et tema. Jeg kan skrive nøkkelord fra tekster. Jeg kan lese tydelig. Så det første du skal gjøre, det er å lage et tankekart i programmet iThoughts. Lage et tankekart i iThoughts. Jobbe med kapittel 5, The Science of Nature. Og skriv nøkkelord om piggsvinet, om reven og den skotske villkatten. Les en side i tekstboka. Velg hvilken side du velger mellom side 136 og 141. Og så tar du opp deg selv, og så legger du det på siden på OneNote som jeg har lagt ut. Her har jeg laget et tankekart om piggsvinet, reven og den skotske villkatten. Da satte jeg The Science of Nature i mammabobla. Så skrev jeg The Hedgehog, og så delte jeg opp det i underkategorier. Look betyr utseende, food, mat, the life, hvordan den lever. The Fox delte jeg ut i look, hvordan ser den ut, diet, mat, habitat, hvor bor den, famous foxes, kjente rever. The Scottish wildcat delte jeg opp i utseende, mat og vilt dyr. Og så har jeg fortsatt det her. Looks like a cat. Large, thick coat, thick tail, lives in Scotland. Eat rabbits, hares, voles, mice, frogs, insects, plants, carnivores. While impossible to tame, called the Highland tiger, not dangerous for people. Så egentlig så trenger ikke dere å lage mange flere stikkord på den her. Den er litt vanskeligere, den teksten her. Fokuser på reven og piggsvinet. Hvis du er fort ferdig, så kan du fylle ut med litt flere stikkord her. På onsdag så skal du fortsette arbeidet med iThoughts. Da lager du en ny boble om famous forests, Ole Brumm og vennerne hans, og en boble til om Jane Goodall. Lykke til med arbeidet!